Dagsrevyen. Hjertelig velkommen til Slagsrevyen! En dagsslagsrevy. I dag skal vi ta en titt på disse sakene. Minecraft Pocket Edition gjør det nå lettere å spille med venner. Og No Man's Sky er nok det spillet Jonas gleder seg aller mest til i år. Og det er veldig mange andre også. Ja. Minecraft lanserer nå egne servere for mobilversjonen av spillet sitt. Takket være Minecraft Realms. Takket være Minecraft Realms. Takket være Minecraft Realms har det vært veldig enkelt å spille sammen med vennene dine på PC eller Mac. Nå kommer den populære serverløsningen også til mobilversjonen, som gjør at hvis du sitter på en Android, iPhone, Windows Phone, tablet eller lignende, så kan du nå enkelt spille med vennene dine. Uten at man har samme mobil eller... Man trenger ikke sitte sammen engang. Jeg fikk den sangen du nynnet på hjernen. Hvilken var det? Takket være Minecraft Realms! Takket være Minecraft Realms! Takket være Minecraft Realms! Selv er vi jo kanskje litt sånn PC-fans. Men det her er veldig, veldig bra, fordi Minecraft for meg handler jo om å spille med venner. Ja, det er det da, herre. Du kan utforske med venner. Spille No Man's Sky sprenger internett, eller breaker internett, i likhet med rumpa til en viss Kim K. Og rumpa til meg og Preben! Ja, det er sant, det er godt poeng. Og forventningene fra publikum er skyhøye, eller skal jeg si... Skyhøye. Spillet det kommer i slutten av juni, og det er enormt! Det er så svært! Og i denne videoen her, som PlayStation slapp denne uken, så kan du se spilleren bevege seg gjennom et gigantisk univers. Og alle de små prikkene du ser, det er stjerner. Alle stjernene har solsystemer med planeter du kan lande på og utforske. Ned til den minste detalj. Det som er sjukt her er at når du flyter utenfor jorda for eksempel, så ser du jo konturer og vann og øyer på jorda, sånn som man ville gjort i mange sånne type space exploration spill. Men her er det faktiske øyer du kan gå helt inn til, liksom. Og gå rundt på. Noe veldig kult med det spillet her er at du spiller med andre spillere. Men siden universet er så enormt, så kommer du sannsynligvis aldri til å møte noen. Nesten akkurat sånn som når man går fra syverfotball til elverfotball. Takk skal du ha. Virale videoer! 96 år etter at Titanic sank i Atlanterhavet, så slipper spillselskapet 4 Finals Entertainment denne videoen her, som er Titanic datagenerert som synker minutt for minutt. Så hvis du har 2 timer og 40 minutter til overs, så sett deg ned og få med deg akkurat sånn som det skjedde. Det er en sånn kul sånn utforskningsvideo, litt sånn som 360-video. Du vil se på alle detaljene, du vil klikke litt rundt og se. Jeg har ikke tålmodighet til å se hele den greia der. Jeg vil laste ned, og så vil jeg speede den opp 10.000%, og så vil jeg se den. Denne videoen er en teaser til spillet Titanic Honor & Glory, hvor du spiller som en passasjer. Og vi vet ikke hvordan det går med det. How it's going to go! I don't know what to do if everything goes wrong. I can count the boats on the side. Heldigvis så synker båten. Men vi vet heller ikke hvordan det går med spillet. Ingen dato for når det kommer ut, men videoen er kul da. Community. Vi åpner brev! Denne er mest spent på, den venter vi med til slutt. Nei, det kan være noe spennende, vi tar starten. Hvem venter med til slutt? Jeg tror det er fra et søskenpar. Ainsley og Kieran. Yeah! Flippy heter han. Så koselig da. Hei Henrik og Jonas. Jeg er en megastor fan av Flippy Klipp Studio i Vargbergen. Slagsrevyen er kanskje det beste dere lager. Det var veldig hyggelig da. Hjertelig takk for deg. Og så lurer de på om de kunne fått en t-skjorte. Hvis jeg hadde fått en t-skjorte, hadde jeg flydd i flint. Det er et begrep jeg ikke har hørt på en stund. Det er et veldig bra begrep. Vi får se hvordan du flyr i flint. Det var veldig slapp flint. Skal jeg fly i flint da? Ja, da skal jeg... Akkurat sånn som du gjorde på scenen på Gullsen. Ja, det var... Jeg har fått et brev fra Isabel. Mitt brev. Og mitt navn på deg. Det står bare Henrik, står det. Nei, NRK Flipklipp, står det. Jeg vil ha den morsomme delen. Skal vi se. Kjærleik på penner. Et papirfly! Vil du kaste det? Yeah, baby. Hva står det her? Hugen jeiper og har bæsja på seg.
Og så står det bye bye er best nederst. Det er kanskje min favoritttegning av dem alle. Det var slagsrevyen for i dag. Hvis dere har lyst til å se sakene vi snakket om, så er linkene i beskrivelsen under der. Ta sjekk det ut. Vi elsker dere! Det er sant. Fly flint da. Fly flint den siste gang.